Grønn torsdag. Grønn torsdag. Grønn torsdag. Grønn torsdag. Grønn torsdag. Velkommen til Grønn torsdag. Herlig. Ja. Og nå har vi faktisk, nå har vi fått med til og med noen fra, kan vi si Hedmark? Ja, vi sier Hedmark. Det, det finnes ikke lenger, men... eller jo, det gjør du. Jeg er jo toppkandidat i Hedmark også, ja, for MDG. Ja, flaks. Ja. Velkommen til Grønn torsdag. Velkommen til... nå står det helt stille. Til Frøydis Sund fra Likestillingssenteret. Til Ingrid Espelid Wold fra Molde, som har... hatt noen opplevelser med en ordfører, og velkommen til Karina og Jonas også. Jonas og Karina pleier å være her hver eneste gang. Det er veldig hyggelig å være sammen med dere på Grønn torsdag. Takk for det, Jon. Jeg må jo innrømme at det er en stor ære å få lov til å være med på dette sammen med deg, som jo styrer dette, er med på å styre dette fra tidligere Hedmark. Jeg vil la oss si det på den måten, da, Jon. Hedmark er historie, uansett hva folk måtte si. Det gjelder dessverre også Oppland. Vi er jo blitt innlandet, som dere vet. Men det vi skal snakke om i dag, det er jo hersketeknikker. Hvordan er det med deg, Jonas, og hersketeknikker? Jeg håper jo at vi kanskje kan få en definisjon på hva en hersketeknikk er. Det tror jeg egentlig hadde vært litt ordentlig om vi kunne komme frem til i løpet av i dag. Og kanskje hvordan man oppdager det, da. For jeg tror nok at man kan jo ha både brukt noen og blitt utsatt for noen uten at man kanskje nødvendigvis har lagt merke til det, og så kjent på et eller annet i etterkant da, av et møte, eller ja, kan jo være en samtale for den saks skyld. Så nei, jeg er spent. Det er jeg også. Ja, og jeg som gammel mann her da, vi ser det er noen andre gamle menn her også, vi blir jo beskyldt for å drive på med det, men hvis jeg driver med hersketeknikker, så er det ubevisst, jeg skjønner det ikke, og det er jo også en ting som det er ting vi må være bevisst på for å løfte fram andre sånn, i forhold til hvordan man selv opptrer og sånn da. Det er masse elementer her, så jeg håper da at de to spesielt inviterte og dere en hel haug med andre her kanskje kommer med innspill underveis, så at vi alle sammen da blir litt klokere. Er vi klare for å kjøre i gang nå, Karina? Eller skal vi ja, vi er det. Vi er det, men jeg tenkte, altså det er jo en spesiell grunn til at hersketeknikk dukket opp som tema. Kan du si noe om det, Jon? Nei, det er hun Ingvild, da. Det er hun Ingvild, ja. Ja, nei, det var jo en tråd på jeg har jo, altså det har jo vært tema tidligere og sånn også i andre greier, men greia var da at Ingvild var i en sak i kommunestyret, og så var det en ordfører som, nå husker jeg ikke nøyaktig hva han sa for noe, men det var noe med noe, var det følelser han trakk fram, eller? Jeg er veldig glad for at jeg er litt usikker, for vi har jo Ingvild her, så kanskje Ingvild vil lese. Ja, jeg så på henne, jeg prøvde å se på henne. Vær så god, Ingvild. Det blir så tydelig i sånne møter som det her, kan man se på. Nei, jeg kan jo fortelle litt. Jeg sitter i kommunestyret i Molde kommune. Vi er et stort kommunestyre, 59 representanter. Og det her var første gang vi møttes fysisk på noen måneder. Så egentlig var det ganske all right. Relativt god stemning, men alle visste at det skulle opp en veldig tøff sak, det som har vært den mest betente saken lokalt. Egentlig hele den perioden her som dreier seg om giftdeponi. Skal det plasseres et stort deponi for farlig avfall og potensielt også et nytt nasjonalt deponi i det som nå er Molde kommune, det som var nabokommunen kommunen, som nå er en del av Molde kommune. Og det her er det masse følelser rundt, og veldig mange som fremstiller særdeles svart-hvitt, og så er det vel kanskje, vil jeg hevde i alle fall, en veldig komplisert sak. Så det var noe mange som var fremme og snakket om den.
Og jeg var fremme og la frem MDG sitt syn på vegne av vår gruppe. Vi er heldige å ha en stor gruppe her. Vi er 5 stykker, men det var jeg som la frem saken fra vår side. Og det var... jeg tror ikke jeg var den første som sa noen ting som kunne oppfattes kontroversielt, men jeg kan skjønne at det jeg sa også på en måte virka ytterliggående. Sa vel noe sånt som at nå har vi sett på denne saken og prøvd å veie for og mot og sette oss inn i alt, og det er mange å ta hensyn til her. Men her er det som vi har landet på som vi synes blir mest rett, og så fremmer jeg vårt syn på at vi synes området bør reguleres på nytt, og vi bør ta ut noen del av området. Jeg skal ikke gå inn i det enkelte detaljene i saken, men den lander frem med. Kom jo forslag i tråd med vårt syn. Og så når jeg da ga meg, når jeg hadde brukt mine 3 minutter, så kommer ordføreren med replikk. Og det her var, det gjør han jo fra tid til annen. Vi har en veldig aktiv ordfører som deltar i mange av debattene. Og han har blitt beskyldt for en del ganger tidligere også å drive med hersketeknikker. Det her var ikke en førstegangs. Men det er vel første gang kanskje at han har blitt, at det har vært så heftige reaksjoner på det. For det han da sa når han kom til ordet var, og da... Da begynte han, jeg sto rett ved siden av talerstolen, og så er det vel en sånn, jeg vet ikke, 20 centimeter opp dit, og han er ikke sånn innmari høy, jeg er ganske vanlig høyde på, han er en høy mann, og han var sinnet. Han sto der og var ganske sånn harmdirrende, så jeg sto der liksom der og så på han da. Og så sier han det, jeg heter Ingvild Espelidvold, og så sier han med ganske sånn kraftfull stemme, Ingrid Espelidvold. Så jeg har hørt det helt det er greit at jeg kan huske hva jeg heter, men vi er ganske mange, det kan også skje. Er det mulig for deg å forstå? Og så kommer det en sånn rask oppsummering av mine forslag, at det her til sammen representerer en, jeg prøvde å skrive ned for meg selv her, så jeg husker ordvalget, en svært næringsfientlig holdning til det som foregår her. Også noen ting om at her er det folk som har satsa, det her dreier seg om mennesker, og er det mulig for deg å forstå det? Det kalles empati. Det gikk han og satt seg. Og så hadde jeg nå en svarreplikk på det. Det var veldig, veldig greit å få svare med en gang. Jeg tror hvis det hadde vært 5 minutter etterpå, så hadde det vært sånn passelig sjelden. Ja. Men da gikk jeg jo på en måte bare på saken og sa noen ting om at, men her er det, altså empati kan man jo ha for flere, og det her er et verdispørsmål, hva vi har lyst til å legge vekt på, og næringsfientlig spørsmål, så kan du se på, her er det flere næringsaktører som det her går utover igjen, så det, saken er kanskje ikke så enkel. Tror jeg svarte sånn høvesvis saklig. Så gikk jeg og satte meg, og var litt sånn, begynte å bli litt småskjelven, og så gikk noen saker egentlig bare videre, men så var det en annen representant, en dame på min alder fra SV, som ba om saksopplysning og var oppe og sa det at vet du, sånn synes jeg ikke det går an å snakke i kommunestyret. Sånn burde man ikke ordlegge seg. Og så hadde ordføreren, som nok fortsatt var ganske sinnet, en sånn jeg ble notert, eller helt for annet. Og så var det noen pause relativt kort etter det her, og da kom det jo omtrent en storm av alle andre representanter bort og sa at hva var det som skjedde nå? Så på en måte så var det her en litt sånn oppsett nesten urettferdig grei historie, for at det var så tydelig, det er så lett når det er så tydelig å reagere på det på en måte. Det kom til og med en fra ordførerens eget parti, han er fra Høyre, en kar som jeg sitter i hovedutvalg sammen med, så vi kjenner hverandre litt og prater en del sammen, og kom bort og var ordentlig sånn alvorlig og indignert og sa at, vet du, det skulle du ha slippt å oppleve, og jeg vet at han tok en prat med ordføreren etterpå helt sikkert ganske skarp i tonen, og så fikk jeg en unnskyldning fra ordføreren dagen etter på meg. Oi, det var stort. Etterpå omtrent. Som jeg jo ikke vet om han hadde kommet på selv eller om noen andre som hadde pushet litt til at det her er lurt. Men der skrev han det er svært da, at jeg ser at jeg ble for sterk i replikken, og det her var respektløst, beklager. Så jeg var noe ryddig, og så var det til og med
Det ble jo en liten storm på sosiale medier etterpå. Og det var på en måte, altså, etterspillet der var, jeg gikk og var litt sånn der, der egentlig, i noen dager etterpå, litt forundret av min egen reaksjon, men det er klart, det er jo, det blir litt mer all right når folk har sett på det, for det er jo også noen ting at det her skjer jo egentlig ikke i et lukket rom i praksis når det er sånn at det blir streamet. Karina sa her rett før vi gikk på lufta at nå må dere huske at det her blir lagt ut, så ikke si noen ting som ikke egner seg i offentligheten, og det er jo litt det samme her da. Ordføreren har vel sagt en del litt lignende ting før, men da har det aldri blitt streamet, og så er vi litt sånn i koronatida i den her ting blir faktisk lagt ut. Det her var det veldig, veldig, veldig mange som så i etterkant. Ja, for dette ligger ute nå, dette her. Det er mulig å se dette her. Det ligger ute på kommune-TV. Mye duskestopp på kommune-TV der altså, ja. Men så ble jo det her en sånn avissak også, litt frem og tilbake, og så ble det sak i formannskapet i uka etter, der de tok opp litt sånn på brei basis møte kulturen i kommunestyret, for han er jo ikke akkurat den eneste som har kommet med litt sånn overtramp her, samtidig som jeg var litt sånn småfrustrert på ham for akkurat det, for det er veldig mye lettere å på en måte gjemme litt bort det man har gjort selv, hvis man kan peke samtidig på alle de andre som kanskje har gått over streken. Men jeg tror jeg sa til avisen noe sånt som at, nei, men dette går fint, han har skjedd en unnskyldning, og vi er gode venner neste gang vi møtes vi. Og så har vi jo faktisk ikke møttes etterpå, for alt har jo vært digitalt. Ja, men nå fikk vi jo faktisk historien på forhånd, så men nå har jo da Frøydis sette dette litt inn i en litt sammenheng, jeg er litt usikker på hvordan du har lagt opp Frøydis, men du er jo litt mer oppdatert på teori knyttet til dette her, og så tipper jeg jo da med at du har en politikerbakgrunn, kanskje også har noen personlige erfaringer som kanskje kan dukke opp underveis her, kan vi kjøre i gang med Frøydis da, Karina? Ja, jeg tror det hvis Frøydis er klar, jeg skjønte at hun også skulle vise en presentasjon, så hvis hun prøver å få presentasjonen sin, så er det lov, det gjør hun der, ja. Nydelig, da overlater vi ordet til deg, Frøydis. Jo, takk. Mitt navn er Frøydisund, og jeg er seniorrådgiver ved Likestillingssenteret. Vi holder til på Hamar, og her har jeg jobbet siden 2008. Jeg har en master i ledelse, men jeg har også vært politiker i mitt, holdt på å si, forrige liv. Det er 10 år siden jeg satt i kommunestyret. Så jeg har noen historier, men jeg ble spurt om å få bakgrunner og teorien, så jeg gir noen eksempler, men jeg har ikke. Det er ikke de saftigste hersketeknikkene jeg har tenkt å presentere dere for i dag. Jeg synes det var, startet vel med saftig nok for så vidt i forhold til hva en kommunepolitiker burde eller skulle trenge å oppleve. Jeg kan si kort, Likestillingssenteret i Brønnøysundregisteret så heter vi Stiftelsen Kvinneuniversitetet, og Berit Aas, som definerte hersketeknikkene, er også grunnlegger av oss, men vi er ikke et universitet, og vi jobber ikke bare med kvinner, vi jobber med alle likestillings- og diskrimineringsområdene. Vi har mange prosjekter for barn og unge, vi har flere prosjekter på voldsforebygging for utviklingshemmede, og ja, vi jobber mye utredninger, kurs, kronikker, og nå også nettskole i disse koronatider, så vi har lansert vår egen nettskole med mange fine kurs som det er lov å gå inn. Alt er gratis, du må bare registrere en bruker. Men hva er nå får vi se da om vil skjermen faktisk der kommer den. Hva er hersketeknikker? Du sa det var Jonas som ønsket seg definisjonen. Hersketeknikker er teknikker som brukes, og er bevisst eller ubevisst, for å underminere andre. Alle kan utøve hersketeknikker. Alle kan utsettes for hersketeknikker. Men det brukes oftest av personer med makt mot personer med mindre makt. Så hvis vi tar historien fra Molde, ordfører mot en kommunestyrerepresentant, ordføreren har på alle måter mer makt enn kommunestyrerepresentanten,
Dermed så er det mye lettere å kunne utøve hersketeknikker, og vanskeligere å kunne stå imot, med mindre det er såpass åpenlyst som akkurat i dette tilfellet. Og maktposisjonen er jo viktig her, og det er ikke alltid at det er i forhold til faktiske posisjoner. Det kan også være altså, differansen i posisjon på alder. Altså, Jon, du innledde med å være en gammel mann, så lettere kan bruke det mot yngre, men det handler jo også om erfaring. Har du mye erfaring, så har du mye du kan bruke bevisst eller ubevisst til å trykke ned andre som har mindre erfaring. Det kan jo også være i forhold til andre relasjoner, eller si hvilket parti man er også. Store partier har lettere for å bruke makt mot mindre partier. Men vi tar litt bakgrunnen. Berit Aas, professor i sosialpsykologi, stortingspolitiker og feminist, som opplevde å bli ignorert og forbigått både på arbeidsplassen i politikken, og begynte da å se hva er det mennene gjør, som gjør at de blir lyttet til, mens jeg ikke blir lyttet til. Og så begynte hun å kopiere oppførselen. I møter så begynte hun å reise seg mens andre hadde ord, gikk og hentet kaffe, og skriblet eller lagde bråk, liksom, eller visket til nabopersonen, leste i stedet for å følge med. Jeg opplevde at jo mer hun, eller jo verre hun oppførte seg, jo mer ble hun tatt på alvor. Men det er jo ikke sånn man skal gjøre. Det er ikke det her vi skal gjøre. Så i stedet for å fortsette å oppføre seg bøllete, så tok hun forskererfaringen sin og definerte og tok ut og lagde definerte hersketeknikkene ut ifra hva hun opplevde. Og hva er de fem viktige hersketeknikkene som Berit Aas fant? Jo, den første er usynliggjøring. Det handler om å bli ignorert på møter, eller at du ikke blir lyttet til. Folk ikke svarer på e-posten din, eller de responderer ikke det hele tatt på det du sier. Du blir ikke involvert eller forespurt før avgjørelse skal tas. Mye hersketeknikker som skjer i forbindelse med nominering til valglister, eller til konstituering til ved kommunestyret rett etter valget. Hvis ikke du er bevisst eller har noen gode å spille på, så er det lett at man plutselig mister en posisjon i et komité fordi at de andre bare overkjørte, for dette her skulle du jo ha visst. Men det kan også handle om at evnene dine eller kompetansen din blir usynliggjort ved at du blir undervurdert eller opplever en nedlatende tone fra andre. Og det kan også være en form for usynliggjøring ved at det du sier ikke blir lagt merke til, men når kanskje en fra et annet parti, eller en partikollega som er eldre enn deg, eller kanskje det er en mann, sier akkurat det samme, så blir det replisert med at ja, det var et veldig godt forslag det representanten Jørgensen sa der, men det at Sund sa det rett før, det husker vi ikke, for det ble sagt av en kvinne. Resultatet er jo at du får redusert selvfølelse, eller at du kan føle deg uviktig eller betydningsløs i de posisjonene du sitter, fordi at du blir rett og slett ikke tatt med. Den andre hersketeknikken som Berit definerte er latterliggjøring. Og det er jo når forslag og bidrag bare blir møtt med latter eller spydigheter og vitsing. Tradisjonelt er også ofte sånne eksempel på at når kvinners oppførsel blir sammenlignet med dyr, altså at vi kakler som kvinner, det kan også være sånne spøkefulle kallenavn. En del av latterliggjøringen kan også være blottstille manglende kunnskap. Tidlige kvinner i politikken, altså på 70-80-tallet, ble ofte bedt om å holde seg til kjøkkenbenken, eller jeg husker en kvinne fra Arbeiderpartiet, hun var tannlegesekretær og kjempet for HPV-vaksinen på tidlig 2000-tall. Men da ble hun fortalt at du er bare tannlegesekretær og ikke lege, så hvorfor i all verden skal du snakke om den vaksinen og hvorfor vi skal ha vaksine?
altså underminere, gjør at personen ikke blir tatt, har mulighet til å bli tatt seriøst, og utrolig vanskelig å ta igjen. Og sånn sett så var jo kanskje det Ingvild ble utsatt for, en form for latterliggjøring, fordi at du ble hevdet at du, hva var det du sa, ikke har evne og mulighet til å forstå, og at du er svært næringsfientlig. Det er jo virkelig en latterliggjøring i forhold til å ikke skjønne hvilke argumenter du har brakt på banen. Det neste er tilbakeholdelse av informasjon, og det kan jo for så vidt også blande sammen med det som er usynliggjøring, men det er ikke det samme. Det er jo ofte der hvor det er uformelle nettverk, hvor folk blir kjent og legger planer som ikke er tilgjengelig for alle, enten fordi man ikke vet om det, eller fordi man ikke har en mulighet til å være med på det. Det kan være, i gamle dager var det mye røykepauser, hvor mye informasjon ble utvekslet. Det kan være lønningspils, for eksempel. Og her er den ene, jeg skal dele fra politikerlivet. Etter 7 år i Hamar kommunestyre, så fikk jeg med meg at de aller fleste representantene gikk på pub når kommunestyret var slutt. Det hadde ikke jeg fått med meg. Mulig er det fordi at jeg var småbarnsmor, eller så var det bare fordi at jeg tilhørte feil parti. Men resultatet er jo åpenbart av, får du ikke informasjon, så er det umulig å ha oversikt og umulig å kunne påvirke tidlig de prosessene som det jo vi vet at det er viktig som politiker. Den fjerde er fordømmelse uansett hva du gjør, eller gæli okke som vi sier på hedmarksdialekta. Damn if you do, damn if you don't, er det engelske. Enten så er du for kvass i språket, eller så er du for rund i språket. Enten så er du en dårlig mor eller en dårlig politiker. Dette eksempelet er fra, også for så vidt tidlig fra politikken, men det kan like gjerne skje i 2021, ved at kvinner kan bli latterliggjort eller hånet for at de skal gå fra et møte for å hente barn i barnehagen, men hvis de ikke går og henter, så blir de utsatt for at de er dårlige mødre. Og du, på fordømmelse uansett hva du gjør, så finnes det veldig få løsninger, fordi det alt blir gærlig uansett, og det er vanskelig å, med mindre du allierer deg. Men vi kommer tilbake til det. Den femte teknikken som Berit Aas definerte var påføring av skyld og skam, som for så vidt er en samling av flere av de andre, for det skjer gjennom latterliggjøring eller ydmykelser, blottstillelser eller ærekrenking. Når kvinner fikk høre at ikke de var dyktige nok eller ansvarlige nok, eller det var feil parti som man ikke kunne sitte på et verv i et interkommunalt fora, for eksempel, eller Berit Aas som opplevde på sin arbeidsplass at det var en del beslutninger eller prosesser som var vanskelig å ta del i, fordi det var formelle diskusjoner, spurte om de kunne gjøre det litt mer uformelt, og hun tilbyr seg å gjøre det koselig til og med, og ta med seg kake, og fikk bare bli møtt med at vi er ikke her for å skravle og kose oss, og hvis ikke du tør å ta ordet i de andre prosessene, så får du bare ta deg sammen eller slutte. Berit Aas var tydelig på at det var fem hersketeknikker, en for hver finger på hånda, og det var jo for at det skulle være mulig å kunne identifisere dem og gjenkjenne dem i møter, at man kunne ta opp to fingre, og så vet man at det var latterliggjøring, som kvinnene eller andre allierte kunne vise og hjelpe hverandre. Men senere så har Berit Aall vært med på å si at vold og bruk av vold, eller trussel om bruk av vold, og objektivisering også godtas inn som de fem hersketeknikkene. Men jeg skal ellers, hvis det er altså Berit Aall sin bok fra slutten av 80-tallet om det er viktig bidrag, samtidig så er det vel så viktig å kunne lese de oppdaterte bøkene om hersketeknikker. Her Hilde Sandvik og Jon Risdal sin fra 2008, eller Sigrid Solund, som vi kjenner fra mange programmer i NRK, som ga ut sin bok i 2017. Og så skal jeg vise noen av de teknikkene som de har definert inn. Bagatellisering, som typisk kjære deg, det er da virkelig ingenting å ta i veien for. Nå var det ikke vondt ment.
stråmannsargumenter som å tillegge meninger du ikke har. Kanskje den der næringsfientlige det her litt sånn stråmannsargument. Vri og vrenge på det du sier. Veldig beslektet med å tolke ting i aller verste mening. Falske premisser. Sigrid Solund definerer det som virkelighetskupp. Når noen debattanter eller krangler deg med utgangspunkt i usannheter. Og vi kan jo også tenke at ordførerne driver absolutt med usannheter her også, ved å definere at man var empatiløs, eller i det hele tatt bare næringsfientlig, og ikke kunne se de store perspektivene her. Objektivisering nevnte jeg så vidt, altså det å behandle personer eller ting, at vi blir tenkt på som ting snarere enn person, at utseende på politikerne er viktigere enn hva vi faktisk har å si, eller våre evner til å bidra. Terging og fornærmelser, det sier seg selv, ligner på latterliggjøring, men er mer enn det. Og spill på følelser, det gjorde også ordføreren, eller mangel på sådan. Prøve å hevde at motparten har såret deg, eller gjøre det, men jeg vil jo bare det beste for deg, og du må jo skjønne det at typisk, veldig lett å oppleve sånt. Bruk av stillhet, kald vegg, tom vegg, personangrep, når du ikke diskuterer sak lenger, men heller diskuterer personen. Og kanskje komme fakta som diskrediterer meningene dine, eller å bruke navn, eller kalle navn, eller ikke klare å lære seg navn. Det også en veldig flott, fin hersketeknikk. Veldig typisk. Jeg kan komme med en liten erfaring her også. Jeg har satt et par år som studentrepresentant i høyskolestyret i Høyskolen i Hedmark, var det da. Og da var det vi en som het Anne-Katrine og Frøydis og Vigdis, og møteleder rektor klarte aldri å huske navnene våre. Men når Tormod Hermansen skulle ha ordet, da ble det alltid brukt Tormod Hermansen fullt navn, mens jeg var like gjerne Hjørdis som Vigdis, som en kanskje sjelden gang Frøydis. Så jeg vet ikke om det er saftig nok, ja. Men hva er det vi... Ja, her kom bildet også. Men hva skal vi gjøre? Vi må motstå hersketeknikkene. For å innse at det ikke er vi som er kjedelige eller dumme eller latterlige, selv om noen kan prøve å få oss til å føle oss sånn. For å forstå at hersketeknikker både kan og bør motarbeides, og for å skape en bevisstgjøring der hersketeknikker finner sted, altså for å få stopp på dem, sånn at det ubevisste ikke skal få lov til å fortsette. Og hva gjør vi da? Hvor lett er det å stå imot hersketeknikkene? Det aller viktigste er å identifisere og bli bevisst. Hva var det som skjedde nå? Hva kan jeg gjøre? For min del så tenker jeg også det å gjenkjenne, identifisere dem, og deretter vinn tid ved å be noen om å gjenta hva var det du egentlig sa nå. Det kan ikke gjøres fra ordførerstolen eller møteplassen i kommunestyret, men i ordinære møter så er det lett å kunne si sånt. Hva var det du faktisk sa nå? Stort sett så blir man selv da bevisst på at her har jeg gått over streken og kan beklage hvis det er jeg som har gjort noe galt, men det er i hvert fall en fin måte, en god teknikk. Ellers er det å slå tilbake med kunnskap, argumentere på sak, ikke gå i fella og argumentere på person. Noen ganger så vil jeg ofte kunne anbefale at det å bare overhøre hersketeknikker, hvis det er små, og fortsette argumentasjonen kan være viktig. Fordi det som er at ofte så det å si at du blir utsatt for hersketeknikker kan være en hersketeknikk i seg selv, for så vidt. Men du vinner sjelden diskusjonen ved å hevde det, hvis ikke det er noen andre som er med og kan ha sett det samme. Støttespillere og allierte er helt vesentlige for å få bukt på hersketeknikker. Er du en person som har mye selvironi og klarer å møte
hersketeknikker med humor, så vil jeg absolutt anbefale det. Det her er mine, hva som er viktig for å stå imot, og så vet jeg også at, jeg presenterer det for så vidt, Stockholm Universitet, der er det en empowerment network som har jobbet med ulike strategier, som motstrategier til hersketeknikker. Vi snakket om usynliggjøring i starten, så er det jo da å prøve å ta plass, for det er lettere sagt enn gjort, alle de motstrategiene, det skal jeg være ærlig på. Hvis noen forsøker på latterliggjøring, så er det å stille spørsmål, hva mente du med det? På hvilken måte kan du hevde det? Hvordan er det? Hvis du opplever i kommunestyret at informasjon ikke blir gitt, eller du opplever at her er det noe som går over huet. Så er det om å gjøre å kreve informasjon. Jeg har møtt to ganger som var i kommunestyret i Hamar, og alle tilleggsforslag ble bare sendt til kommunestyrets ordinære medlemmer. Ergo som møtende var av medlem, så er du prisgitt å få videresendt fra noen andre, og det er en ganske krevende og omfattende jobb. Og nå får jeg heller e-postboksen full hver gang det er et møte, men det får så være. Den dobbelt fordømmelse er jo å snu perspektiv, og det samme er på skyld og skam. Altså når du blir beskyldt for å være en dårlig mor og dårlig politiker, så får du jo bare spørre, ja, hvordan er du? Ja. De har også laget noen anti-hersketeknikker, og det handler jo litt om det samme. For motsetning til usynliggjøring, så bør vi synliggjøre folk. I stedet for å latterliggjøre, så skal vi respektere våre politikerkolleger. I stedet for å tilbakeholde informasjon, så er det om å gjøre informere og informere flere. Dobbel straff, der møter de med dobbel belønning. Og i stedet for å påføre skyld og skam, så handler det om å kunne bekrefte. Vi kaller det bekreftelsestrategier og motstrategier. Jeg går straks inn for landing. Jeg tenker bare at det som skjedde i Molde er viktig å diskutere møtekultur også, eller kanskje særlig når det er noen som aktivt bruker hersketeknikker, selv om det ikke skal være en mulighet for å rettferdiggjøre. Men det handler om at ordførere og gruppeledere i et kommunestyre har mye makt, men vi har alle mulighet til å sette møtekultur på dagsordenen. Å diskutere hva er inkluderende og hva er ekskluderende praksiser i dette kommunestyret. Hvordan vil vi faktisk at vi skal ha det her i dette kollegiet, for vi er et kollegie til beste for kommunen. Så kan vi også reflektere over om det er forskjell på oppførsel og bruk av hersketeknikker i de faktiske møtene. Eller er det bedre eller verre i pausene eller mellom møtene? I forhold til møter så kan man si, er det riktig at det skal være fri taletid, eller bør det være 3 minutter, eller skal det være begrenset taletid til partiene i forhold til størrelse? Det er mye forskjellige ting som man kan se, men det er noe med å løfte det opp, og jeg mener at det er et ordførers ansvar som møteleder å sørge for at det er en god møtekultur i et kommunestyre, men vi alle har noe å bidra med. Og husk, det viktigste bøtemiddelet mot hersketeknikker, det er å identifisere dem, og kunne løfte blikket, få støtte fra andre hvis du trenger det, eller se at du blir utsatt for urimelig oppførsel, og huske at det er ikke deg som har gjort noe galt, det er ikke deg det handler om egentlig, det er den som utsetter deg for hersketeknikker, som har ansvaret på samme måte som, hvis vi drar over det til voldsfeltet, det er aldri den som blir utsatt for vold som er ansvarlig, det er alltid den som utøver hersketeknikken som er ansvarlig. Det var det jeg hadde tenkt å si, og så kan dere, jeg skal være her til det er slutt, så jeg kan svare på spørsmål hvis det er noen som har noe med det, noen spørsmål til meg, ellers så kan jeg kommentere debatten deres. Fantastisk, tusen hjertelig takk for en god innledning, Frøydis, og også takk til deg, Ingvild, for at du delte historia di. Det er en ting som jeg kom på, og det er når jeg ble valgt inn i kommunestyret, så var jeg 19 år, og da er det alder da,
på en måte, som er kanskje det jeg opplevde har fått brukt mot meg. Og så vil jeg egentlig spørre alle som i møte om dere har noen tanker om, og gjerne Ingvild og Frøydis også, er det en spesiell type saker, altså politiske saker, som det ofte blir hersketeknikker i, en bestemt type debatter? Da tenker jeg litt på, i mitt tilfelle da, så var det ofte når ting handler om økonomi og teknikk, og altså ting som på en måte de tunge, store saker da, som man, nei, dette må du ha vært med i 40 år for å forstå. Altså, har saksfeltet noe å si for hvor enkelt det er da, på en måte, å komme med hersketeknikker? Det lurer jeg litt på, om det er noen som har noe perspektiv på. Og da, før jeg gjorde videre, så jeg bare si at det er, rekke opp handa hvis dere vil si noe, eller skriv i chatten, så skal vi få gitt ordet videre. Er det noen som har lyst til å kommentere? Vi venter vist på at noen skal rekke opp hånda her. Jeg vet ikke om vi gikk for høyt ut, eller hva det er. Det kan jo være at noen føler det litt sånn trykkende. Det er ikke det, altså. Vi er veldig snille. Og det vil du jo skjønne hvis du har vært med en stund, at vi er veldig snille. Jeg prøver så godt jeg kan å leke litt med disse her hersketeknikkene, så jeg får det inn. Jeg må jo si, Frøydis, at det var en fantastisk fin gjennomgang, og det ble så veldig tydelig for meg hva hersketeknikker er. Og jeg ser jo dessverre at jeg også er i stand til å bedrive hersketeknikker, selv om jeg prøver å være litt snill i kantene her, men jeg har kommet i skade for å bruke det i noen settinger, og spesielt mot unge gyplinger, så har jeg hatt en tendens til å gjøre det, og det må jeg bare slutte med. Jeg skjønner jo det. Jeg har blitt flinkere etter hvert som jeg har blitt eldre, altså. Så for eksempel i noen saker så tenker jeg at her trenger man å ha litt mer ballast, litt mer sånn livsvisdom for å kunne ha noe ordentlig mening. Men det er jo ikke sånn det er i kommunestyret. Der forfekter man jo tross alt meninger som er debattert, og altså, man representerer noe. Det er jo ikke det at det er vedkommendes personlige mening. Der har det kommet en hånd opp. Vil du si noe, Jon? Ja, jeg kan. Når Jonas stilte spørsmålet til deg, knyttet til om det var noe mer i enkelte saker, så jeg kjenner meg ikke igjen umiddelbart der, men når jeg tenkte meg litt om, så jeg har jo nå sittet i kommunestyret i Løten i snart 6 år, og det er vel noen saker jeg litt lett tenker at hva skal man si ja, at jeg kanskje nok burde ta meg i det, for å heller si det sånn da, at det er nok noen saker sånn, det kanskje det var litt tyngre, at mye rare folk i budsjettbehandlingen for eksempel for kan man mene noe om eiendomsskatt hvis man aldri har betalt eiendomsskatt? Nei, det synes jeg ikke. Ærlig talt. Nei, det er et veldig konkret eksempel, da, på en måte. Det er ofte de der type diskusjoner, ikke sant? Kan man mene noe om boligutbygging når man aldri har eid et hus, på en måte? Altså. Ja, absolutt. Ingvild, du har rukket opp hånden. Du fror det. Vær så god. Takk. Ja, nei, det var egentlig på et litt annet tema, det var noen ting som jeg kom på, som jeg tenkte at dette må jeg spørre om, mens jeg har noen som sitter her og har tenkt noen mulige tanker før på hvordan møter man hersketeknikker, og hva gjør man når det kommer opp. For jeg har sluttet som lokallagsleder noen ganger og vært litt sånn i stuss på, oi, hvordan takler vi det som skjedde nå? Og da har jeg på en måte verken, altså ikke stått på noen av siden selv, men på en måte jeg har vært møteleder da, eller observert det som skjer, og så vet jeg ikke om jeg alltid har vært så flink til å ta tak i det. Men sånn som vi hadde en seanse her, for eksempel, der vi diskuterte en del ulike forslag, og så kommer det et partimedlem som har et forslag som var, hun hadde tenkt gjennom det, og begrunnet det, og det var mye bra med det. Og så kommer det et annet
partimedlem og som har erfaring, har jobbet med det her i et par ti år, og forklare hvorfor han ikke synes det her var noe lurt, fordi at sånn og sånn og sånn. Og så er det da en tredje person i møte som sier noe sånt som at åh, det er litt godt at vi har noen her med erfaring. Og så snakket jeg jo med han etterpå, fordi at hun reagerte på det hun som hadde kommet med forslaget. Hun sa direkte at det her synes jeg var en hersketeknikk, dette var ikke noe allerede. Og lurte på om vi kunne ta det opp igjen nå i det hele tatt. Og så, for det første så var det litt sånn formelt, når vi har hatt et møte så har vi vedtatt ting, så det er litt vanskelig å på en måte gjøre om på den prosessen etterpå, så det fikk jeg liksom ikke helt gjort, men så tenkte jeg må i hvert fall snakke med folk her, og jeg tror de skal være greit opp, jeg hadde inntrykk av det, men der var det en sånn variant av, sånn som jeg tolka det, at han som sa det hadde tenkt at ja, det her var et fornuftig forslag, men så kommer det noen som kan mer om det og sier noen ting, og så sier han utifra sin egen erfaring eller opplevelse at nå var det godt det kom noen som kunne det her, som kunne gjøre meg smartere. Og så opplever hun som har kommet med forslaget at det her er rettet mot henne. Hold kjeft, du har ikke peiling. Da synes jeg det er liksom vanskelig, for det første så er det vanskelig å vite hva skal man kalle en hersketeknikk, hva er det her en hersketeknikk, og er det hvordan takler man det når noen kommer og sier at nå har jeg opplevd det her var en hersketeknikk, det her skulle ikke vært gjort. Ja, jeg blir så usikker på hvordan er det lurt å rydde opp i sånt da, når det først har skjedd. Kunne du tenke deg å kommentere, Frøydis? Ja, det kan jeg gjøre, men det er vanskelig med hersketeknikker, for det er jo ingen fasit. Men jeg tenker at sånn som når det ble sagt fra at dette her opplever jeg som en hersketeknikk, og det er et fora hvor det er mulig å kunne spørre, men hvorfor mener du det? Og så kan du spørre den som har sagt det, og så kan man skvære opp på den måten, fordi at det skal være lov å si at det er godt at det er noen som har erfaring og mener det, og det er ikke i utgangspunktet en hersketeknikk. Det kommer jo helt litt an på saken, men litt til det, ja, fordi det er ikke sånn at det automatisk er det, men det som jeg tenker i forhold til spørsmålet ditt, Jonas, hvilke saker er det lettere å kunne bruke hersketeknikk på? Det kan jo være de sakene du dette har stor kunnskap på. Fordi at da legger du ikke merke til at du bruker hersketeknikker. Fordi du kan saken, du kan alt om sopp i det området, og du vet at dette området må vernes, så dermed så er det lettere å kunne si noe utifra det. Andre posisjoner hvor jeg ser at det blir veldig lett å bruke hersketeknikker er nominasjon og konstituering, hvor det er personkamp, hvor det er lett, veldig lett å, altså de spisse albuene du trenger for å komme opp, da er det lett at du dytter noen ganske kraftig til side, og det er en form for hersketeknikk, men selv om det blir gjort i den beste mening mange ganger. Ja, ja takk. Nå er det noen som har hevet handen og sier her. Inge, har du noen innspill, tanker, erfaringer? Ja, altså, jeg vil si at jeg ikke har mye erfaringer med å bli utsatt for hersketeknikker, men litt sånn som Jonas vel sa i sted, at det er noen områder hvor jeg føler litt sånn her i Gausdal, at jeg som både er innflytter og MDG'er, det er lett og føle at det blir litt belært når det gjelder områder som går inn mot landbruk og reguleringer av landbrukseiendom og slik, og også litt, vi har hatt noen reguleringsdiskusjoner her nå på hytteutbygging og sånn, da er det jo veldig lett å si at jeg ikke forstår, fordi at vi må jo ha, litt sånn som Ingvild sa, altså vi må jo ha næring her i bygda, ikke sant? Men samtidig så tenker jeg også på det at det er sånne grenseoppganger som er litt sånn, det handler veldig mye om hvordan kulturen er, for eksempel et sted. For eksempel her i Gausdal, så folk snakker jo ikke i utlengsmål. Her sånn, vi kan jo sitte et helt kommunestyremøte, ikke sant? Uten at noen sier noen ting. Og det er jo litt sånn, skal man
oppfatte det som at man blir ignorert? For eksempel, altså, jeg jo verbal, jeg jo stadig vekk oppe på talerstolen og sier noe. Jeg får ingen reaksjon, ikke sant? Absolutt ingen reaksjon. Men så tror jeg nok, jeg velger ofte å tro at det ikke for å ignorere meg eller å vise stillhet, men jeg tror bare det litt sånn kulturen altså. Og i alle fall, det godt mulig jeg naiv, men så jeg tenker at det litt sånn, ja, litt sånn kulturelle forskjeller her også. Takk, Inge. Jeg tror, for jeg vil gjerne kommentere akkurat det. Jeg tror du har helt rett at kulturen har veldig mye å si, og det et sted kanskje hvor det har vært, jeg vet ikke hvordan det i deres tilfelle, men hvor på en måte, det har vært etablert veldig lenge hvem som har makt, og hvem som på en måte har noe å si, og hvem som de sterke stemmene, hvis det noen som har vært med i mange, mange år, så tror jeg jo absolutt at jeg kan bidra til at resten av kommunestyret blir stille, enten med vilje eller bare gammel vane, holdt jeg på å si. Jeg hadde en tanke på den der som Inge så passet veldig på innlandet, det at det har jeg også opplevd i Løten at det helt stille. Nå vet ikke jeg om Susan klar for å si noe i dag, men Susan fra USA, og akkurat den der erfaringen med at folk i en setting der de ikke sier noe, det vel i hvert fall sånn som jeg ser på USA, veldig forskjellig. Passende å be deg om en kommentar. Du må bare... Nei, men veldig mye av det Freud sa kjenner vi igjen hvis vi har hørt Trump snakke. Også dette med navn, ikke sant? Kamala Harris, han kan ikke uttale hennes navn. Det utenlandsk, det merkelig. Og nei, han nesten samtlige av disse teknikker har han brukt. Også vold, ikke sant? De mener at mange har ikke stemt for impeachment fordi de redde at de kan bli drept, eller familien deres blir drept, så de også truet, eller føler seg truet. Så alle disse, han liksom, men han litt spesielt, han en sociopat, eller psykopat, en av disse, så ikke bare en vanlig person, men absolutt, hvis de vil se på hersketeknikker, se på Donald John Trump. Ja, etter min mening. Ja, takk. Men Birgitte tegnet seg for lenge siden. Du kan jo få sjansen til å si noe nå, og hvis du har noe å kommentere. Du fikk ikke med deg innledningen, tror jeg, men du vet jo, kjenner jo tema. Ja, tusen takk, og jeg har bare gått av å vente, Jon, så det helt greit. At jeg øvde tålmodigheten min, det trenger jeg. Jeg tenkte på... Jeg grep litt fast i det som Ingvild også kommenterte, eller snakket om, det at noen ytrer noe, og så får de høre at nå bruker du, eller det der er en hersketeknikk. Og det er jo noen som sier at det å påstå at andre bruker hersketeknikker, det er i hvert fall en hersketeknikk. Fordi du tillegger dem en teknikk, mens de kanskje gir uttrykk for en følelse som er veldig sånn, endelig kommer noen. Og jeg tenker litt på da jeg startet som leder i Viken, og så var Rasmus varamedlem. Rasmus Hansson var varamedlem i det fylkestyret. Og det var sånn, åh, så deilig at far kommer. Det var litt sånn følelse noen ganger, i noen saker, fordi han kunne så mye politikk, han hadde så mye erfaring, så det var sånn, alle ble litt letta når han kom. Men vi turte likevel å være uenige, men det var den der følelsen, åh, så deilig at Rasmus kommer. Forteller liksom hvor naturskapet skal stå, og det var jo for veldig mange en uttrykk for en følelse. Heldigvis var det heller ingen som beskyldte noen for å bruke hersketeknikker, men generelt så tror jeg at vi alle har veldig godt av å, hvis det noen som sier noe, så kan vi kan alltid misforstå. Det ligger i vår natur, og det gjelder i kommunikasjon, og særlig når vi møtes digitalt, og spørre hva mente du egentlig nå? Er det noe du føler? Var det spontant? Eller var det sånn eller slik? Før man kanskje tyr til å påstå at det er en hersketeknikk. For da er det plutselig den som sier at det er en hersketeknikk, som er den som faktisk utøver hersketeknikk. Da. Så det er nok noen ganger puste med magen og stille et spørsmål før man
tillegger folk intensjoner, eller meninger, eller handlinger, som de enten absolutt ikke har, eller ikke har hatt noen mening om, som de etterpå selv kan skjønne at ja, det var nok ikke så lurt, men jeg burde kanskje sagt det på en annen måte, men da får man liksom sjansen til å ta det tidlig. Og det tenker jeg kanskje at når man blir dreven som ordstyrer, så kan man kanskje sense litt i rommet hvordan ting oppfattes, og så be folk om å utdype litt mer hva de mener. Det kan være en måte å omgå problematikken på. Og så tusen takk, Frøydis. Jeg satte veldig pris på din klargjøring. Takk. Ja, Birgitte? Ja. Mm. Kom igjen, Karina. Vil du si noe til Birgitte, Jon? Nei, vi har vel snakket nok sammen, vet du. Ja, snakket nok sammen, ja, det er klart det. Nei, altså jeg lurte bare på om Frøydis hadde noen kommentarer til det som har blitt sagt, og eventuelt om hun har noen, hørt noen erfaringer fra at også unge kan drive, gjøre hersketeknikker overfor eldre på grunn av alder. Altså, det går jo begge veier, kanskje. Ja, jeg utøver hersketeknikk stadig, jeg, ved å kalle folk for gammel gubbe. Men da jeg gikk inn i politikken, eller jeg kom inn i kommunestyret som 19-åring, så var jo alle over 40 gamle gubber, så jeg er i definisjonen gammel gubbe nå. Så jeg holdt på å skrive et leserinnlegg som en stor gammel gubbe. Fordi gubber kan ha alle kjønn. Men stort sett er jeg blid, men likevel så, nei, alle, det er veldig lett å bruke absolutt hersketeknikk mot eldre, som å si at du, altså, skal det anlegges skatepark, så er det lettere at ungdommen har definisjonsmakta på hva som er bra og hva som er dårlig, kontra de som har passert pensjonsalder, for eksempel. Og så er det interessant at Trump ble nevnt, fordi denne her presentasjonen er en kort versjon av egentlig en workshop, hvor vi kunne hatt masse gruppeoppgaver og sett på videoer og identifisert hersketeknikker, og jeg tror det var 5 videoer om Trump, eller med Trump da, og utøvelse av hersketeknikker på hvordan han baner seg fram på pressekonferanser, tar noen i hånda eller ikke vil ta noen i hånda, for eksempel, som jo også er en form for hersketeknikk. Og det å beskylde andre for å bruke hersketeknikker, ja, det er en kjempestor hersketeknikk, og det kan bli brukt hvis du opplever at folk er mot deg, så er det sånn, ja, blir utsatt for hersketeknikk. Så mitt råd er å være forsiktig med å bruke det fullt og helt offentlig, men alliere deg med noen andre før du går til motangrep, hvis du ser at det er det som må gjøres. Det er lov å si etter møtet, men hva var det som egentlig skjedde her? Hvordan opplevde du denne situasjonen? Jeg kjente at jeg fikk en veldig ekkel følelse. Det ble noe rart. Hva skjedde egentlig? For det er det som ofte er med hersketeknikker, at det er ikke alltid du klarer å ta de akkurat når det skjer, men du får en sånn uggen følelse i etterkant, og da er det viktig å alliere deg og stille spørsmål med noen andre, og så kan man ta det opp i etterkant og få skværa opp. Jeg lurer på, litt i forbindelse med det siste du sier der, er det på en måte, ok, hvis noen opplever at de har blitt utsatt for en hersketeknikk, er det vanskelig, er det vanskelig å finne den, altså hvis noen kommer til meg da og sier at dette følte jeg var en hersketeknikk, så føler jeg da at ansvar for å anerkjenne det selvfølgelig, at noen har sitter med den følelsen, men det trenger jo, det trenger jo ikke nødvendigvis være så enkelt, og hvordan kan man på en måte både anerkjenne at noen opplever det sånn, men samtidig også være villig til å på en måte forstå at motparten kanskje ikke hadde dårlige intensjoner, da. Det synes jeg kan høres ut som en litt vanskelig øvelse til tider, og jo mer polarisert ting blir, jo vanskeligere blir det kanskje også, og det. Jeg tenker jo også på en måte på kjønn kan jo også disse tingene her være, altså det er noen diskusjoner som begynner kanskje å bli litt vanskelig å ta. Det har jo gått kanskje mer ekstremt i USA, men er det noen antydninger til det i Norge også, på en måte? Altså er rommet for dialog, er det mindre også på det området her? Det var kanskje en litt rotete setning det der, men kanskje noen skjønner hva jeg tenker litt på.
Skal jeg svare? Eller er det noen andre som vil svare? Du må veldig gjerne svare. Jeg tenker at i betente saker så er det vanskelig å løse ting uansett. Altså, men det betyr jo ikke at du ikke skal forsøke å løse situasjoner, tenker jeg. Men se på altså, en del av MeToo-sakene for eksempel, det er mange som mener at det er blitt gjort for at noen andre skal få posisjoner. Det er jo en hersketeknikk, både det å hevde det, eller hvis det er det som egentlig var den egentlige grunnen. Og jeg... Det kommer jo da an på hvilken side du står på i de situasjonene. Men jo høyere konfliktnivå det er, da, jo lettere er det å ty til skittende triks. Uavhengig om vi kaller det hersketeknikk eller bare skittent spill. Tror jeg. Eller hvis det er desperasjon, eller hvis det er personer som bare er ganske kyniske. Og jeg tenker sånn, det finnes ordførere som har ønsket om å gå inn og være ordfører for hele kommunen og hele kommunestyret, litt uavhengig av partipolitikk, for å være en god møteleder og for å være god, lage et godt debattklima, debattrom. Den ordføreren vil sjelden ta replikker og vil sjelden ta hovedsaksinnlegget for partiet, men overlater det til andre og være møteleder. Og så har du andre ordførere som jeg har kjent godt på, som nesten alltid tar replikker eller slenger med leppa når politikere går ned fra talestolen. Og du skal være ganske tøff for da å stoppe midt i midtgangen og bare gå tilbake og si sånn her tolererer jeg ikke, og sånn aksepterer jeg ikke. Og så er det jo også flere som tenker på sånn konstituering, nominering, når det er en ting som spisser seg til. Hvilke partier skal få formannskapsplass? Hvilke allianser kan man inngå for å få ting? Det å spre løgn er jo også en sånn hersketeknikk. Jeg kan bare ta det, for det, men det er ikke en sånn løsningssak, det er bare en sånn orienteringssak. Jeg prøvde å få formannskapsplass, vi var for mange kvinner som ville inn i formannskapet og fikk forespørsel om at man kan jo ikke samarbeide med FRP for de har ingen, ingen kvinner i kommunestyret, så da får du sikkert til det. Så sa jeg, nei, det er ikke aktuelt for oss å gjøre det. Og så på den kvelden så fikk jeg masse sånne hatmeldinger fra unge i det partiet, den som hadde foreslått denne konstellasjonen sin sitt parti, som sa at dere er svikere og dere vil samarbeide med FRP. Og altså, det ble brukt, det var ordførerens forslag om at vi skulle samarbeide med FRP, og etterpå så sa vedkommende at vi ville gjøre det, enda vi hadde vært ganske tydelige på at vi absolutt ikke skulle gjøre det, og vi ble møtt med hån på det. Så det er det å finne sannheten er ikke alltid så lett, men jeg gir honnør til alle som prøver. Ja, det tror jeg vi alle skal gjøre, og gi honnør til alle de som prøver. Det var egentlig ganske lekre siste ord. Vi fikk et spørsmål veldig tidlig på chatten om det var mulig å få slidene, så da overbringer jeg det spørsmålet. Og i så fall så kan de som vil ha det, kan jo sende kanskje en mail til oss. Og så hvis du sender det til for eksempel oss, så kan vi videreformidle det. Høres det ut som en grei plan? Jeg sender en PDF-versjon av slidene, ja. Veldig, veldig bra. Tusen takk. Jeg tror jeg har lært én ting, jeg. Eller jeg håper jeg har lært flere, da. Men i hvert fall det, den der bevisstheten knyttet til å, hvis det er noe rart, noe som skjer i møtet, spørre. Altså, hva skjedde nå? Det er et godt spørsmål, for alle har vel vært i en situasjon der det plutselig var en eller annen møtedynamikk som endte opp litt rart av en eller annen grunn. Så ja, nei, det er sikkert elementært for de som kan det, men det er, jeg har litt tungt for det. Nei. Ja. Hva skjedde nå, ja? Det er, jeg er enig i det. Det er også en fin oppsummering. Hva skjedde nå? Hva skjedde denne timen mellom klokken 8 og 9 i Grønn Torsdag?
den 14. januar 2021. Det kan du jo se på det opptaket som blir lagt ut etter hvert. Vi er vel egentlig ferdige. Vi er i hvert fall kommet til veis ende. Jeg vil gjerne si tusen takk til Ingvild og Frøydis. Så har vi jo et tema neste torsdag. Stemmer det? Ja, vi har det. Jon, vil du si noe om det? Jeg har lurer på om det har noe med tog å gjøre. Ja, var det noen toggreier? Var det noe sånn, altså, vi har en toppkandidat i Vestfold, toppkandidat for Miljøpartiet De Grønne, som heter Harald Moskvill, og han skal snakke om jernbane. Jeg vet ikke om det er jernbane i Vestfold. Det får vi jo vite. Det vet jeg ikke. Men vi har jo en serie da med å la toppkandidatene våre skinne, så målet vårt er å få alle toppkandidatene for en time frem til når det ikke er flere toppkandidater igjen. Ja, jeg håper at vi får med oss alle sammen. Ja. Og så vil vi håpe at alle overlever Grønn Torsdag, at de i hvert fall holder ut til valget. Det er veldig fint. Ja, men veldig, veldig bra. Har du noen siste ord, Jonas, før vi avslutter møtet? Nei, ikke noe annet enn at jeg vil si tusen takk til alle som har deltatt. Og velkommen igjen, får man si. Veldig, veldig bra. Da sier vi tusen takk for nå.